Hallo, så denne uka på Dailyvloggers TV så har vi skjønnhetsuke. Og siden Dailyvloggers TV akkurat har nådd 5000 subscribers, så tenkte jeg at det passer fint å ha en giveaway. Så derfor har jeg fått tilsendt 5 produkter fra Elf som jeg kan gi ut til en av dere heldige der ute. Så da kan jeg egentlig bare begynne med å vise dere det dere kan vinne. Og så kan jeg komme tilbake igjen til reglene og hva dere må gjøre etterpå. Så det første dere kan vinne, det er en mineral blush i fargen Coral, som er en veldig, veldig fin farge. Så kan dere vinne en lipgloss i fargen Goddess. Og det er super glossy lip shine. Og den ser sånn ut. Det neste dere kan vinne, det er en Radiance Enchancer i fargen Spotlight, som er en rosa highlighter. Så kan dere vinne en neglelakk i fargen Party Peach, som er en veldig fin oransje farge med gullskimmer. Til slutt så kan dere vinne dette palettet her, som kanskje er min favoritt. Det er i fargen Brown Eyes 2, og har kjempefine farger i seg. Så det var alt dere kunne vinne, og for å vinne dette så må dere abonnere på Elf sin YouTube-kanal. Og så må dere selvfølgelig abonnere på Dailyvloggers TV, siden konkurransen den er jo for Dailyvloggers TV. Og til slutt så må dere skrive e-postadressen deres i kommentarfeltet, sånn jeg har en plass å kontakte dere. Så da håper dere likte videoen, så snakkes vi. Ha det!